Varmepumper brukes til å pumpe varme inn i hus. Varmen blir hentet utenfra. Det som kanskje er litt merkelig, er at dette fungerer selv om det er kaldere ute enn inne. For å forstå hvordan en varmepumpe verker, må vi forstå noen egenskaper fra fysikken. Først må vi forstå at en væske lagrer energi når den blir til gass, og at den gir fra seg energi når den blir til væske igjen. Vi må også forstå at kokepunktet for en væske er avhengig av trykket i rommet. Vi skal se litt nærmere på dette. Dersom du forstår dette godt fra før, trykk på knappen «Hopp over». Den første egenskapen gjelder væske og gass. Når en væske fordamper, syger den til seg energi fra omgivnadene. Forklaringen på dette ligger på molekylnivå. Fordi temperaturen er høyere i omgivnadene enn i væska, vil det gå energi til væska. Når molekyler i væska får tilført energi, blir bindingene mellom molekyler løst opp. Og når bindingene løses opp, fordamper væska. Det krever altså energi for å bryte bindingene, og derfor tar væska opp energi. Dette er også forklart i sekvensen om varme. Når en gass kondenserer, blir energi frigitt, altså blir omgivnadene varmet opp. Dette er fordi det blir laget bindinger mellom molekyler i væska, noe som frigir energi. Den andre egenskapen gjelder trykk, temperatur og kokepunkt. Temperaturen i en fast form, væske eller gass er avhengig av trykket i gassen. Dess lågere trykk, dess lågere temperatur for gassen, og dess høyere trykk, dess høyere blir temperaturen. For å se et eksempel på dette, hold musa over teksten oppe til høyre. For kokepunktet i en væske gjelder det samme prinsippet. Høyere trykk gir høyere kokepunkt, og motsatt. Dette kan vi se dersom vi koker opp vatten på Mount Everest. Her vil vattnet begynne å koke allereie ved ca. 70 grader, fordi trykket er lågere enn ved havoverflata. Disse to egenskapene bruker en varmepumpe. Varmepumpa er bygd opp av fire deler. En fordamper som tar opp energi fra omgivnadene, en kompressor som øker trykket i en gass, en kondensator som gir fra seg energi til huset, og en ventil som reduserer trykk, temperatur og kokepunkt. Vi starter med å se på fordamperen. Den ligger utenfor huset på den kalde sida. Inne i varmepumpa er det en væske med låg temperatur, det vil si litt lågere enn omgivnadene. Trykket blir regulert ved hjelp av kompressoren og ventilen, slik at det er lågt trykk inne i fordamperen. Trykket blir regulert slik at det bare må til en liten temperaturauke for at væska skal fordampe til gass. Væska syger deretter til seg varme fra omgivnadene, siden hun har lågere temperatur. Og når det skjer, fordamper væska og blir til gass. Gassen blir såget inn i kompressoren. Kompressoren øker trykket, noe som igjen vil øke kokepunktet i gassen til litt over 20 grader, og temperaturen til 40-50 grader. Så kommer den varme gassen inn til kondensatoren som ligger på innsida av huset. I huset er temperaturen ca. 18 grader, det vil si litt lågere enn kokepunktet til gassen. Gassen har nå høyere temperatur enn omgivnadene, det vil si innsida av huset. Derfor blir det sluppet ut varme fra gassen til huset,
og når temperaturen i gassen når 20 grader, kondenserer den og gir fra seg ekstra mye energi til huset. 18 grader i huset og 20 grader i gassen er bare taleksempel. Poenget er at kompressoren øker kokepunktet til gassen til litt over temperaturen i huset. Da vil gassen kondensere og gi fra seg varmeenergi til huset når det når kokepunktet. Væska går deretter til en ventil som regulerer ned trykket, slik at temperaturen i væska synker. Trykket blir regulert så lågt at temperaturen til væska blir litt lågere enn utetemperaturen, det vil si temperaturen til omgivnadene. Deretter gjentek hele prosessen seg. Vi oppsummerer. I fordamparen flyter ei væske. Trykket i fordamparen er lågt, og dermed er kokepunktet til væska også lågt. Når det kommer varme fra omgivnadene til væska, fordamper den. Gassen går til kompressoren. Når kompressoren komprimerer gassen, øker temperaturen i gassen. I kondensatoren gir den varme gassen fra seg varme til omgivnadene og blir til væske igjen. Væska går tilbake til fordamparen gjennom en ventil som reduserer trykket. I faseovergangene i fordamparen og kondensatoren blir det tatt opp og slept ut ekstra mye energi, og det er dette som gjør varmepumper så effektive. Vi har sett hvordan en varmepumpe kan brukes til å pumpe energi fra omgivnadene inn i huset i form av varme. I en varmepumpe justerer kompressoren og ventilen trykket og krever derfor en del energi, men denne energien er som regel mye mindre enn den gevinsten vi får til oppvarming. Dette er fordi vi har utnyttet varmen fra omgivnadene i fordamparen. Vi sparer altså energi, eller strøm, ved å bruke en varmepumpe til oppvarming.